Det er titusenvis av dyktige og engasjerte ansatte. Det er mange ledere som står på langt utover normal arbeidsdag. Alle gjør det for å sørge for at pasienter i Norge får et godt tilbud over hele landet. Og så er det satt i gang veldig mye godt arbeid. I løpet av 2014 skal vi ha tverrfaglige diagnosesentre i alle regioner. Det å forstå at det å vente på utredning og behandling, at det er en stor belastning for alle, det tror jeg vi alle har innlevelse til å vite. Og spesielt stor blir den hvis det er noe annet enn et vondt kne, for eksempel mistanke om kreft eller annen alvorlig sykdom. Ja, da er i seg selv ventetiden en belastning før man får startet med arbeidet. Det første diagnosesenteret ble åpnet i desember i Tromsø. Snart åpner det et ved Ahus, og det skal altså bli flere. På andre områder går det også bedre. IKT-utviklingen går også i riktig retning. Utprøving av kjernejournal ble satt i gang for første gang i Trondheim-området. Jeg lurer på hvor mange ganger jeg har vært med på diskusjoner om kjernejournal og IKT-utviklingen innenfor helsevesenet i løpet av mine år som politikere. Det er mange. Men vi er på vei. Nå er det satt i gang forsøk også i Stavanger-regionen. På sikt så skal alle pasienter i landet ha tilgang på denne ordningen. Da skal informasjonsutvekslingen av de dataene som gjør at du får god og effektiv behandling, bli betydelig bedre. Men selv om det er mange gode historier om hva vi er på vei, så har vi også noen utfordringer. Helsetilbudet er for variabelt fra institusjon til institusjon i Norge, både i kvalitet, men også i tilgjengelighet. Og pasientene blir ikke hørt godt nok rundt omkring i helsevesenet. Dette er utfordringer som vi må løse sammen. Vi som politikere, dere som ledere, de ansatte i førstetjenesten, pasientene og pårørende har ulike roller i dette arbeidet, men det er viktig at vi respekterer de ulike rollene. Og det er viktig at vi jobber sammen om og følger mot det felles målet, at vi skal ha et helsevesen som tar på alvor både behovet for å behandle flere og å behandle med bedre kvalitet. For regjeringen har altså to klare mål for sin helsepolitikk. Vi skal ha økt kvalitet i helsevesenet, og vi skal ha reduserte helsekøer fremover. For å følge opp disse målene så har vi satt i gang arbeidet med noen store og viktige reformer. Vi skal legge frem en nasjonal helse- og sykehusplan, som skal gjøre oss i stand til bedre å planlegge en helsetjeneste med kapasitet og kompetanse for å møte det som er fremtidens behov, fremtidens pasienter. Og vi skal kjøpe mer ledig kapasitet hos private og ideelle aktører for å få ned helsekøene og på sikt innføre fritt behandlingsvalg, som gjør at vi flytter makt over til pasientene når køene er der. Disse reformene kommer helse- og omsorgsministeren til å snakke mer om etter meg. Jeg har tenkt å fokusere mer på innhold og kvalitet i helsetjenesten, for det er utrolig viktig om vi skal lykkes med å nå våre målsetninger. Politikere er ofte gode på de store reformene. Kvalitetsarbeid er noe som skjer dag til dag stendig rundt omkring, og er litt lett vanskeligere å vedta i romertalsvedtak i Stortinget, for det er noe som skjer i møte mellom behandleren og pasienten. Likevel så har vi også en viktig rolle for å løfte kvaliteten. Pasienter og pårørendes rolle skal bli viktigere. Pasienter og pårørende er ikke eksperter på medisin. Men vet du hva, vi er faktisk alle eksperter på vårt eget liv. Og jeg pleier av og til å si at jeg kanskje skal fortelle litt om min bakgrunn for hvorfor jeg av og til mener noe om helsevesenet. Jeg har to kryssende fag rettet mot dette området i min studietid. Det ene pleier jeg å fortelle Sykepleierforbundet. Jeg har da profesjonssosiologi som en del av min utdannelse. Det bør jo også Legeforeningen tenke over. Jeg har egentlig morret meg litt med det noen ganger jeg møtte dem. Det andre er at jeg da holdt på å ta helseøkonomi på hovedfag før jeg ble stortingsrepresentant. Jeg har ikke tenkt å snakke noe om det faglige jeg lærte på det. Jeg har tenkt å snakke noe om en opplevelse som sitter igjen fra da jeg studerte dette på 80-tallet. Det var pasientopplevelsen til min professor i helseøkonomi.
Hun var en av de få kvinnelige professorene på Universitetet i Bergen. På 80-tallet var det bare en håndfull, sånn under 10 kvinnelige professorer. Det var selvfølgelig litt rart når hun ble innlagt på sykehuset at hun kunne være professor, for det hadde de ikke tenkt over. Så hun ble i grunn behandlet som en vanlig middelaldrende kvinne med litt diffuse sykdommer og litt problemer. Det var litt spesiell opplevelse for henne, men for hun følte seg ikke hørt. Men det fortalte hun studentene etterpå hun kom tilbake igjen. Men siden hun var professor i helseøkonomi, så hadde hun jo sittet i mange komiteer med mange av de legene som dukket opp. Så i morgen dukket opp en av de mest fremtredende overlegene. Og så er det deg, professor, som ligger her. Etter det ble hun behandlet på en helt annen måte. Etter det, sa hun, så, sa det, så var opplevelsen av at hun ble hørt hver gang hun sa noe, for hun var jo professor. Hun var aldri sannhetssøkende på at hun var professor i økonomi og ikke i helse eller legevitenskapen. Men det er noe med forståelsen av at det er viktig at vi møter pasienter uansett hvilken bakgrunn de har. Og det sitter fortsatt som eksempel for meg på at vi må se forbi rangen, og vi må skjønne at folk er eksperter på sitt egen opplevelse. I dag har vi altså et felles mål med denne konferansen. Vi skal lytte, lære, dele kunnskap og erfaringer, nettopp for å skape pasientenes helsetjenester. Vi er blitt bedre til å forstå at kropp og hode henger sammen, at mobilisere kreften hos det enkelte mennesket er utrolig viktig for oss å få effekten av det som er legevitenskapens kunnskap. Og et bedre, tryggere helsetjeneste med pasienten som likeverdig samarbeidspartner, som tar ansvar, har kontroll og som er sjef i sitt eget liv, det må altså være målet for hvordan vi jobber i helsevesenet. Det handler selvfølgelig om rammer, regler og retningslinjer. Men først og fremst så handler det om respekt og vilje til å ta pasienter, brukere og pårørendes perspektiv i alt med i alt vi gjør. Og så er det jo sånn at utviklingen av pasientrollen kommer til også å forandre behandlerrollen. Det er ikke lenger sånn at pasienten kommer på legekontoret med en stor ærefrykt for legekunnskapen. De har vært på Google før de kom. De har sett symptomene sine. Det er et rikholdig område for folk med litt hypokondertendenser. Men det er selvfølgelig også en stor kunnskap om hva som kan være farene. Det mest dyptgripende som skjer i helse- og omsorgstjenesten er faktisk at det flytter seg mye av informasjons- og kunnskapsbiten mellom behandler og pasient, og at det er rom for å løfte pasientenes egen forståelse bedre inn. Vi må flytte makt og innflytelse fra systemet og behandlerne, både til brukere, pasienter og pårørende. Jeg tenkte å legge vekt på 4 punkter for å vise dette. For det første, at aktive pasienter som tar ansvar og har kontroll over det som skjer, er viktig. Og for det andre, at pasienters kunnskap og erfaring må brukes til å forbedre tjenestene. For det tredje, at i ny teknologi så ligger mulighetene for at vi kan gjøre pasientene til sjef i eget liv mye mer enn tidligere. Og for det fjerde, det er altså viktig at helsepersonell ser på pasienter som likeverdige samarbeidspartnere. Og når vi begynner med det første, altså aktive pasienter som tar ansvar og har kontroll over det som skjer. Og jeg mener at det er utrolig bra at denne konferansen også har en hel bolk om likepersonsarbeid og erfaringskompetanse. Jeg tror nemlig ofte at den beste hjelpen et menneske kan få, det er fra et annet menneske som kan bruke sin livserfaring til å hjelpe medmennesker i en tilsvarende situasjon. En likeperson, eller nå har jeg fått et manus hvor det står likeperson, og unnskyld meg, jeg kommer til å si likemann i alle årene fremover. Nei, det er jeg jo, ja. Det kan være damer også. En likemann som kan dele kunnskap og råd om å mestre liv som synshemmet, som kreftsyk, som diabetespasient, eller å mestre overgangen fra rusavhengig til rusfri. Utrolig viktig. For det er så mye lettere å stille de banale spørsmålene og snakke om de vanskelige følelsene til en person som har vært igjennom mye av det samme enn det er til en behandler. Og det er så mye lettere til å være sikker på at de har forstått hva du snakker om, for de faktisk har vært i samme situasjon. Dessverre er det mange pasienter som ikke vet at det finnes noe som heter likemannsarbeid. Det gjør som regel heller ikke helsepersonell, og jeg mener at det er alvorlig. For det finnes mange gode eksempler på hva dette betyr, og det finnes mange gode arbeid rundt omkring, ikke minst i pasientorganisasjonene. Kreftforeningen har et bredt samarbeid med organisasjoner som tilbyr likemannsarbeid for personer som er rammet av kreft og deres pårørende.
Rusavhengige gjøres et godt godt likemannsarbeid i veldig mange av organisasjonene, for eksempel Blå Kors. Og det faktisk at mange som har startet organisasjoner nettopp fordi de har denne erfaringen. Tilbudet bredt, utfordringen å kommunisere det ut, og utfordringen at helsepersonellet også vet om hva som finnes av sånne hjelpetiltak. Derfor oppfordrer jeg dere som helsepersonell her til å informere pasienter om at det finnes organisasjoner og tilbud med likemannsarbeid for mange sykdomsforløp i Norge. For når man syk, så kan man veldig fort føle seg alene, og da det godt å vite at noen har vært gjennom den samme tidligere. Og da virker faktisk også medisinen og behandlingsforløpet på en mye bedre måte. For det hodet og kroppen henger sammen. Og så har jeg lyst til å takke veldig mange av de frivillige organisasjonene som nettopp har satt likemannsarbeidet på dagsorden på mange områder. Og som har hjulpet veldig mange pasienter og pårørende til å finne den rette veien mot målet. Vi må se hele mennesket, skal vi skape pasientenes helsevesen. Å ha god helse handler ikke bare, og ikke alltid om, fravær av sykdom. Ofte dreier det seg om å leve med sykdom. Og det dreier seg om å kunne takle motgang og ta tilbake styringen over sitt eget liv. Det gjelder ikke minst mennesker som har kroniske sykdommer, funksjonsnedsettelser. På veldig mange av de så handler det om kontroll over å få hjelpemidler som gjør at de kan ta styringen i sitt eget liv. For noen uker siden så møtte jeg Stine Sletter som var klar. Hun 22 år gammel, avhengig av hjelp for å komme seg opp av sengen, for å komme seg på jobb. Med hjelpen er altså styrt og tilpasset kommunens vaktplaner. Og det passet altså ikke Stine, for hun ville bestemme hva hun selv skulle gjøre og når hun skulle gjøre det. Mitt parti har en lang historie som pådriver for å flytte makt fra systemet over til pasientene. Det har vi en historie på gjennom pasientrettighetsarbeidet. Gjennom både brukerrettighetslov og pasientrettigheter. Når vi kom i regjering, satte vi fullt trykk på det å lovfeste retten til brukerstyrt personlig assistanse, BPA, og utvide ordningen. Og endelig, etter så mange år, så vil Stortinget få dette forslaget forelagt før sommeren. Med denne lovendringen vil Stine som bli arbeidsleder for sine personlige assistenter, helt uavhengig av kommunens vaktplaner og turnus. Og at det bidrar til større livsglede, større evne til å ha kontroll i sitt eget liv og til bedre helse. Man må ikke undervurdere det å ha kontroll i sitt eget liv som kilde til å få bedre helse. Maktpyramiden snus på hodet. Stine blir sjef i eget liv og kan altså delta i samfunnet på egne premisser. Det er altså sånn at pasienter sitter på betydningsfull kunnskap og erfaring som det er verdt å lytte til. Og det bringer meg over til det andre punktet jeg sa, de fire punktene innledningsvis. Pasienters kunnskap og erfaring må brukes i alt forbedringsarbeid i tjenestene. Og det er vi altså på god vei til. Det har skjedd mye siden 80-tallets behandling av middelaldrende professorer uten kjennskap til titlen deres til i dag. Det har jeg lyst til å innrømme. Men det har også skjedd mye på andre områder. Vi er ferdig med å få på plass nasjonale helseregistre og systemer som fanger opp pasientenes erfaring. De regionale helseforetakene gjennomfører tilfredshetsundersøkelser hvert år. Resultatet legges ut på nett. Blant forskerne er det en trend nå at pasienter inviteres til å være med i hele forskningsprosessen, der de før kun deltok i enkeltforsøk. Innsatsen får vi igjen i form av ny kunnskap, høyere kvalitet, vi får det igjen i færre pasientskader og uønskede hendelser. Og vi blir bedre til å prioritere ressursene der de hører hjemme. Det er altså mye bra som skjer i helsevesenet, og det skal vi ta med oss videre. Men dessverre så skjer det også daglig feil. Det koster liv, det koster helse. Det er ubehagelig når feil avdekkes. Det tror jeg alle innenfor helsevesenet vet. Også vi som er politikere vet at medieoppslag ikke alltid er behagelige. Vi er vant til det også. Men vi vet at ubehagelige oppslag, åpenhet om resultater, bidrar til at vi blir bedre. At vi gjør bedre vurderinger, at vi tenker bedre gjennom det som skjer.
Muligheten til å få sammenligne kvalitet er helt grunnleggende for at vi skal kunne ta lærdom av feil som skjer. Og jeg mener også at vi som representerer både politiske myndigheter, men også helsevesenet, skal gi den æren om den nye åpenheten til mange av de familiene som har stått frem med sine tragiske historier om hvordan feil behandling har kostet de et barn, en far, et søsken, eller for noen invalidisert de for ettertiden. Det er også tøft å stå frem i sånne sammenhenger. Det er deres ærlighet og kamp for forbedringer som har ført til gjennombrudd i arbeidet med pasientsikkerhet. Fra 1. januar i år har pasienter og pårørende fått innsyns- og uttalerett i tilsynssaker som gjelder uheldige hendelser. Vi har fått fart på arbeidet med å få på plass en permanent uavhengig undersøkelseskommisjon. Også Kommune-Norge går inn i pasientsikkerhetsarbeidet med stor entusiasme. 50 kommuner er med på den nasjonale satsingen på gode pasientforløp for eldre og kronisk syke, som KS og Kunnskapssenteret samarbeider om. Her blir pasienter og pårørende og hjelperne intervjuet om sine erfaringer etter reinnleggelse i sykehus. De konkrete funnene om hva som svikter på sykehus i kommuner skal brukes til å forbedre praksis. Også her er perspektivet egentlig ganske enkelt. Perspektivet, hva er viktig for deg? Det er utifra det vi lærer hvordan vi forbedrer et helsevesen. På noen områder så kommer teknologi også til å være svaret fremover. Og det er altså mitt tredje punkt i dette med kvalitet og utviklingen av et pasientenes helsevesen. Ny teknologi skal gjøre pasienten til sjef i eget liv. Teknologi, hjelpemidler, IKT-verktøy er helt sentralt for at mange pasienter skal nå sine mål om å mestre hverdagen med nedsatt funksjon. Det er ikke erstatning for hjelper og assistenter, men et nødvendig supplement for å kunne leve et selvstendig liv. Noen ganger må målet faktisk være å slippe å gå på legekontoret, fordi det tar tid fra et ellers aktivt liv som man ønsker å leve. I fjor besøkte jeg Newham General Hospital i London. Det er et offentlig sykehus som har tatt i bruk teknologi som gjør at pasienter selv kan måle og sende inn helseopplysninger til legen. Jeg traff pårørende og pasienter, og de fortalte nettopp om både opplevelsen av kontroll, følelsen av trygghet og ikke minst mye mindre behov for å løpe til legen hele tiden og spørre om det og det de følte var et symptom på et eller annet galt. De følte altså mer frihet i sin hverdag og fikk rett og slett bedre helse av det. Det er viktig å gi mennesker mulighet til å mestre sin egen sykdom og helse. Det vil også redusere behovet for helsekonsultasjoner. Og det er altså en kjempemulighet som vi må ta fatt i. Internett, sosiale medier har blitt allemannseie, og jeg bedder på at ganske mange av de som sitter i denne salen enten har runkeeper eller noe annet for å teste sin egen fremgang i trening eller annet på mobilen. Det går altså å ha akkurat de samme typen teknologi for å måle helseopplysninger og se fremgang på andre ting. Og det må vi faktisk bruke, for det er allerede de pasientene som kommer til helsevesenet i dag, de er faktisk vant til å bruke det til helt andre områder. Helse, altså internett og sosiale medier er som sagt blitt allemannseie. Den nasjonale helseportalen helsenorge.no er et slikt verktøy i Norge. Helsenorge.no kan brukes både som oppslagsverk om helse og sykdom, og man kan gjøre alt fra å bestille trygdekort for oversikt over egenandeler, bytte fastlege for resepter, og stadig opprettes det nye funksjoner. Det er bra. For det er viktig at det er ett sted å kunne gjøre tingene. Og så prøves det altså i dag ut prosjektet med kjernejournal ut både i Stavanger og i Trondheim. Og så langt så er tilbakemeldingene positive. Folk opplever at de er mer informert om egen helse og har fått bedre kontakt med helsetjenesten. Dette forstår jeg at dere skal snakke mer om senere i dag. Og det er altså en spennende utvikling. Men i teknologi så er det muligheter som vi ikke har tatt i bruk i helsevesenet som vi bør gjøre mye mer av i årene fremover. Det er et viktig skritt på veien mot at helsepersonell skal se pasienten også som et likeverdig samarbeidspartner, og det er altså mitt siste hovedpoeng. Vi er eksperter på våre egne liv. Vi har ikke medisinsk embedseksamen eller spesialisering innenfor fagområdene. Det har den medisinske profesjonen. Men akkurat mitt liv er jeg egentlig litt bedre på enn den legen jeg måtte møte på legekontoret.
Sånn gjelder det for alle. Det er viktig å huske det. Å få en alvorlig diagnose reiser mange spørsmål for den som er syk og for de pårørende. Spørsmålene om jeg blir frisk, hva behandlingen er, hvordan blir livet for meg og familien min nå? Det har Universitetssykehuset i Nord-Norge tatt fatt i. De har laget nettsiden Mitt behandlingsvalg, der pasienter med kronisk nyresvikt kan lese og lære om sin sykdom. Jeg tror ikke vi må være så redd for den kvalifiserte og kunnskapsrike pasienten. Vi må se på det som en ressurs på utviklingen av et bedre helsevesen. Trinn for trinn kan de sette seg inn i fordeler og ulemper ved ulike behandlingsmuligheter, før de i samarbeid med legen sin finner ut hvilken behandling som er best for dem. Dette gjør pasienter og lege til likeverdige samarbeidspartner. Det er kanskje dette aspektet jeg tror vil oppleves som mest utfordrende for helsepersonell i årene fremover. Man må tenke nytt om arbeidsmåter, tenke nytt om samhandling, og også kanskje ta en liten runde på sin egen holdning til de pasientene som mener for mye etter deres mening om sin egen sykdom. Men poenget er at pasientinvolvering og føling av kontroll bidrar til bedre helse. Det er ingenting som er verre hvis du har gitt makten i ditt liv over til noen andre for å definere det, enn følelse av at du er med på det selv. Og det bidrar altså til at også medisinen fungerer bedre. Forskning viser altså at pasientinvolvering gir vinn-vinn for alle parter. Det gjelder medbestemmelse, økonomi, det gjelder pasientsikkerhet. Det betyr også at brukernes stemme kan påvirke debatter om prioritering, om overbehandling, og hvordan vi bruker fellesskapets ressurser. Og så er det viktig å lytte til og se på de gode nye prosjektene som er rundt omkring. Jeg besøkte et veldig godt eksempel på pasientenes helsetjenester i Ålesund for noen dager siden. Der har de etablert psykiatrisk akutteam bestående av psykiater, psykolog, spesialsykepleier og spesialsosionom. Akutteamet møter pasienter hjemme hos dem selv, kan drive både med diagnostisering, behandling og utskrivning. Og det er altså ikke de pasientene som ikke ville blitt lagt inn. Dette er de tunge psykiatriske pasientene. Det er de som ville ligget på en sengepost. Og det å få lov å få behandlingen hjemme i sin egen stue, kanskje i nærheten av sin egen familie, betyr veldig mye. Og det pasientene jeg møtte fortalte, det at de opplevde både at de fikk en mer normal livssituasjon. De følte de kom seg bedre. Og noen av dem hadde nok hatt mange opphold i helsevesenet før, og de sa faktisk at de fikk mer eksperthjelp gjennom denne metoden enn det de fikk på et sykehus, hvor man kanskje altså fikk møte behandlende psykiater eller psykolog ganske få ganger i løpet av en uke. Det er ikke bare i pasientenes helsevesen, så det er altså ikke sånn at det er bare pasientene som må være mobile, men det må også kompetansen og de dyktige behandlerne være. Forsøket i Ålesund har halvert antallet tvangsinnleggelser, og pasientene opplever tilbudet som betydelig bedre. Det er blant de tingene vi må sørge for at vi har mer på. La meg da komme tilbake til det jeg har sagt litt om. Målet for regjeringen er altså å skape pasientenes helsetjenester. Veldig mye av det skjer ikke ved at politikerne vet henne, men ved at det skjer en kulturendring i norsk helsevesen, en gradvis endring i samhandlingen mellom helsepersonell og pasientene. Men det er selvfølgelig noen ting som regjeringen vil bidra til å stimulere. Når pasientene får en større rolle, så er det viktig at vi sørger for at likemannsarbeidet får høy prioritet, og at det blir viktig. At vi sørger for å ha fokus på at mennesker kan leve sine egne liv gjennom for eksempel brukerstyrt personlig assistent. At vi tar med pasienter og pårørendes erfaringer i forbedringsarbeidet. At vi fortsatt har stor åpenhet om kvalitet og tilgjengelighet på ulike tjenester. Men også at vi ruller ut de nye teknologiske modellene, kjernejournal, men også andre teknologiske tiltak som bidrar til at pasientene kan ta mer kontroll over sin egen helse. Æren for utviklingen av et godt helsevesen kommer alltid til å tilfalle de som jobber i helsevesenet. For det er de som hver eneste dag gjør jobben. Pasientenes erfaringer skal være med i den æren for at dere gjør en god jobb i årene fremover. Det er grunn til å takke veldig mange av de som jobber innenfor helsesektoren for den innsatsen de gjør.
Jeg vet at det mange som opptatt av lovbrudd og brudd på arbeidsmiljøloven. Men jeg traff altså for et par år siden på sykehuset en sykepleier på en prematuravdeling som sa «Nei, jeg står her i et lovbrudd». Men hun som skulle overta vakten min hadde et sykt barn hjemme, og de leter etter en vikar. Og jeg har ikke tenkt å gå fra disse nyfødte som knapt klarer å puste selv, før vi faktisk er noen andre til å overta jobben for meg. Det skal vi huske, at det er mange som ikke følger alle A4-reglene. Vi skal selvfølgelig sørge for at det skal være minst mulig brudd på dette, men det personlige ansvaret som mange mennesker tar i helsevesenet, det er blant de tingene vi alltid skal takke folk for. Derfor er det viktig at vi finner et samarbeidsgrunnlag mellom politikerne som utvikler mange lover og regler og rammer rundt dette, de som jobber i sektoren, og ikke minst pasientene. Da skaper vi altså et mye bedre pasientenes helsevesen. Takk for meg. Lykke til med konferansen.